Ja, nå står det rekk. Og Espen løper Energy Lab. Gang nummer to. For Ari klarte ikke å filme det første gang. Var du like lett i steget? Energy Lab er piece of cake og hoppeskritt. Ja, det er vi enige om begge to. Takk for i dag. Velkommen igjen en annen gang.